I denne filmserien skal vi ta for oss hvordan man best mulig kan sikre riktig mat til rett person. Gjennom filmene skal det gis praktisk matveiledning, og det vil formidles grunnleggende ernærings- og matvarekunnskap. Dere vil få en innføring i forskjellige typer spesialkost som trengs ved ulike sykdomstilstander, og dere vil bli forklart hvilke type næringsstoffer eldre ofte kan få for lite av gjennom kosten. Denne filmen vil gi en innføring i hva et fullverdig kosthold kan bestå av. Filmenes faglige innhold er hentet fra nasjonale retningslinjer for anbefalinger om kosthold, ernæring og fysisk aktivitet, kosthåndboken og nasjonale faglige retningslinjer for forebygging og behandling av underernæring. Informasjonen i dette læringskonseptet er delt i filmer og faktaark. Under hver film finnes link til ett eller flere faktaark som gir mer utfyllende og mer spesifikk ernæringsinformasjon. Det er påtrykk fra politisk hold om kartlegging og behandling av under- og feilernæring. Undersøkelser både nasjonalt og Europa viser at helsepersonell etter endt utdanning har mangelfulle kunnskaper om ernæring. Dette gjelder både årsaker til samt hvordan feil og underernæring kan behandles. Det er også et ønske fra helsepersonellet selv om å øke denne kompetansen. Og disse filmene er et ledd i dette kompetanseløftet. Vi deler kosten i tre hovedgrupper av energigivende næringsstoffer. Karbohydrater, proteiner og fett. Nøkkelrådskost er anbefalt til alle friske og syke personer som har en god ernæringsstatus. Energi- og næringstett kost er beregnet på personer som ikke greier å dekke behovet for energi og næringsstoffer med nøkkelrådskost. Kosten består derfor av matvarer og retter med mer proteiner og fett. På de fleste sykehus, behandlingsinstitusjoner, sykehjem, hjemmesykepleie og dagsentre for eldre vil denne kosten være velegnet. Storkjøkkenet i Bærum produserer denne kosten som sin hovedkost, fordi hovedandelen av brukerne er syke og svake med liten appetitt, som dermed befinner seg i ernæringsmessig risiko. Vi trenger energi for at kroppen skal fungere og for at vi skal kunne bevege oss. Karbohydrater er den lettest tilgjengelige energikilden for kroppen. Karbohydratrike matvarer er gode kilder for vitaminer, mineraler, antioksidanter og fiber. Vitaminer og mineraler er viktige byggestener for kroppen. Gode matvarekilder for karbohydrater er frukt, bær, grønnsaker, poteter, pasta, ris og korn og brød. Proteiner er kroppens byggeklosser og er nødvendig for oppbygging av muskler og vev og alle styringsmekanismer i kroppen. Ved sykdom og rekonvalesens øker dette behovet. Eldre får ofte i seg for lite protein, og personer over 65 år har et økt proteinbehov. Proteiner er bygget opp av aminosyrer. 12 av disse kan kroppen danne selv. 8 må vi få tilført gjennom kosten. Gode kilder for proteiner er kjøtt og innmat som lever, men også fisk, skalldyr, melk og meieriprodukter, egg, bønner og linser er gode proteinkilder. Fett er opplagsnæring og energi. Vi lagrer hovedsakelig overskuddsenergien fra maten som fett i kroppen for senere bruk. Fettet i huden verner oss mot kulde, og det beskytter indre organer mot støt og slag. Fett er bærer av de fettløselige vitaminene A, D, E og K. Fett gir maten smak og gjør at vi føler oss mette. Gode kilder til fett er planteoljer og nøtter, kjøtt, fet fisk og fete meieriprodukter. Nå har dere fått en innføring i de energigivende næringsstoffene karbohydrater, proteiner og fett. Nå skal dere få et innblikk i de vanligste mangeltilstander eldre er utsatt for å få,
og hvilke matvarer som er gode kilder for disse vitaminene og mineralene. Eldre er utsatt for å få mangel på vitamin C. Frukt, bær og grønnsaker er generelt rike på dette. Sitrusfrukt som appelsin, mandarin, sitron, grepfrukt og rød paprika er spesielt gode kilder. Vitaminet er en viktig antioksidant, og det er viktig for normal funksjon av skjelettet, for huden, for slimhinnene og for opptak av jern. Eldre er utsatt for å få i seg for lite fiber gjennom kosten. Fiber er viktig for god fordøyelse. Gode kilder er grovt brød, fullkornris, havregryn med kli, fullkornpasta, grønnsaker og belgfrukter. Sink er et mineral eldre kan få for lite av. Gode kilder for sink er kjøtt, fisk, skalldyr, ost, grovt mel, belgfrukter og nøtter og frø. Sinkmangel oppstår gjerne som en konsekvens av underernæring. Sink er viktig for lukt, smak, appetitt, immunforsvaret og for at sår skal gro. Eldre er utsatt for å få mangel på kalsium, og dette kan føre til benskjørhet. De viktigste kalsiumkildene i det norske kostholdet er melk og meieriprodukter. Sesamfrø med skall, grønne bladgrønnsaker og sardiner er også gode kilder. Kalsium er viktig for oppbygging og vedlikehold av skjelettet, for tennene og for normal funksjon av celler og muskler. Kalsium er avhengig av vitamin D for å kunne tas opp i kroppen. Gode kilder til vitamin D er tran, egg, fet fisk som laks, makrell, ørret og sild. Vitamin D blir produsert i huden ved eksponering for sollys. Eldre er ofte lite ute i solen, og har en dårligere evne til å omdanne vitamin D i huden fra sollyset. De anbefales derfor ofte et ekstra tilskudd av vitamin D. Mange eldre får ikke i seg nok jern og er utsatt for jernmangel. Hovedårsaken til jernmangel er underernæring. Mangel på jern gjør deg trøtt og slapp, og du blir lettere syk. 67 B9 Kjøtt, innmat, fisk og fjærkre er gode jernkilder. Det samme er grønne bladgrønnsaker og korn og brød. Men jernet fra disse kildene tas ikke så lett opp i kroppen. Inntar du derimot matvarer spesielt rike på vitamin C, som for eksempel sitrusfrukt og rød paprika, sammen med matvarene, øker du opptaket av jern. B12-mangel er utbredt blant eldre. De beste kildene til B12 er kjøtt, lever, melk, ost og egg. Underskudd av B12 kan føre til jernmangel, som vil gjøre deg trøtt og slapp. Vitaminet er også viktig for nervesystemet. Mange eldre klarer ikke å ta opp B12 fra tarmen, og B12-sprøyter kan da bli aktuelt. Her er eksempler på frokoster tilpasset både nøkkelråds og energi- og næringstett kost. Frokostene er godt balansert mellom de energigivende næringsstoffene karbohydrater, proteiner og fett, og har en god sammensetning av matvarer som er gode kilder for næringsstoffer eldre ofte kan få for lite av.